If you ask me, why do I stand here so unafraid of everything around me? Proudly I would say, I am a Muslim. If you ask her, why does she dress that way, all covered up in a world that gives it all away? En stor utstilling om islam har i 6 år reist verden rundt. Nå er utstillingen for første gang i Norge og Tromsø. Verdifulle gjenstander har blitt sendt over hele verden for å fortelle historier om islam. 1400 år gamle håndskrivne koranbøker blir pakket ut i Tromsø. This is an original Kufic manuscript leaf from one of the very early Qurans. So we're talking about the first century of Islam, about 1400 years ago. Det tar jo for seg veldig mye av det grunnleggende i islams religion. Bidrag til vitenskapen og islamsk arkitektur og den rike kulturen er presentert. Så det er veldig artig å ha det her oppe i Tromsø. Det er første gang exhibition Islam besøker Norge. Hun har jobbet i 2 år for å kunne vise utstillingen om sin religion i heimbyen. Og det er veldig artig å ha denne utstillingen her og vise i Tromsø, som er jo et ganske flerkulturelt, er blitt en veldig flerkulturell by. Og når tromsøværingene har fått sett utstillingen om verdens nest største religion, skal den videre til Dubai. Exhibition Islam er en verdensledende utstilling om islams religion og historie, og du vil se opp at det er en ganske fantastisk utstilling og informativ. Utstillingen gir et innsyn i det begivenhetsrike forhistorien til islam, og der er faktisk også en rekke sjeldne islamske kunstgjenstander som dere vil se der oppe. Suksessen med Exhibition Islam skyldes blant annet et profesjonelt grep som dere vil se, unik og flott design og presis informasjon om det dreier seg om. Utstillingen er både educational og enjoyable. It's both an educational and enjoyable exhibition. Tromsø er en av de mest flerkulturelle byene i Norge, med over 120 ulike nasjonaliteter. I 1993 erklærte vi Universitetet i Tromsø som antirasistisk universitet. Det var første gang et universitet i Norge, faktisk også i Europa, ble erklært for et antirasistisk universitet. Samtidig erklærte Tromsø kommune byen for antirasistisk by. I kampen for å overleve på kloden trengs samarbeid, dialog og større forståelse for hverandres religion og historie. Det gjelder over hele verden. Utstillingen Exhibition Islam bidrar til økt kunnskap om islams religion, historie og kultur. Det er en nyskapende og banebrytende utstilling som høver perfekt i mangfoldåret. Det er stor ære og glede for meg å erklære utstillingen Exhibition Islam i Tromsø for åpnet. Måtte den bli en stor suksess. Lykke til. If you ask me, surely this cannot be. You give your wealth so free, and you say your life is charity. It ain't hard to see. I am a Muslim. If you ask him, why does it hurt so when he sees injustice, even though it's folks he doesn't know, tears in his eyes he says, I am a Muslim.
she cried. There's no one by her side. She's the only one that's left behind. Patiently she says, I am a Muslim. Ja, jeg synes at den veldig interessant i hvert fall. Veldig omfattelig, hva sier man det? Så det finnes masse å lese, og jeg tror ikke at jeg skal ha tid til å lese alt. Men her er en halv time over, så jeg skal lese så mye jeg kan. Det er masse man kan lære om islam her, og jeg tror at det er masse som andre folk, ikke muslimer, ikke vet. Og i hvert fall er det masse informasjon man kan få her. Det er helt utrolig å samle så mye informasjon, liksom, og få et, at folk har tilgang til det. Altså, det er kjempefint. Jeg liker veldig godt. Men jeg bare lurer på deg. Er du muslim? Jeg er blitt. Jeg er en ny, fersk muslim. Ja, gratulerer. Tusen takk. Thank you, Allah, for blessing us with life, blessing us with Islam, blessing us with Iman. Thank you, Allah, for blessing us with life, blessing us with Islam, blessing us with Iman. Thank you, Allah, for blessing us with Muhammad. Rasulullah. Everything in creation praises you, Allah. Everything in creation worships you, Allah. Most merciful one, Lord of the world. Thank you, Allah. Most gracious one, thank you, Allah. For blessing us with life, blessing us with Islam, blessing us with Iman. Thank you, Allah, for blessing us with life, blessing us with Islam, blessing us with Iman. Thank you, Allah, for blessing us with Muhammad, Habib Allah. In joy and sorrow, we praise you, Allah, Allah. For family and friends, we thank you, Allah, Allah. For the food you give, for the health we have, we raise our hands to thank you, Allah. Thank you, Allah, for blessing us with life, blessing us with Islam, blessing us with Iman. Thank you, Allah. Det er veldig fint. Jeg får første gang kommer hit. Er det første gang? Ja. Men det er veldig fint her. Blessing us with Islam, blessing us with Iman. Thank you, Allah, for blessing us with Muhammad, Nabi Allah. The stars that sparkle, the moon at night, Allah. The sun that shines, the day so bright, Allah. The birds that sing, thank you, Allah, for the gifts you bring. Thank you, Allah, for blessing us with life, blessing us with Islam, blessing us with Iman. Thank you, Allah, for blessing us with life, blessing us with Islam, blessing us with Iman. Thank you, Allah, for blessing us with Muhammad, Rasul.